Hei, i dag skal jeg vise dere hvordan dere bruker noen offentlige nettsider. En av de viktigste nettsidene er Skatteetaten sin side. Alle som bor i Norge som er over 18 år må betale skatt, og de må sende inn selvangivelse hvert år. Det er ikke sikkert at du vet så mye om det, fordi at den lager sin egen side automatisk, hvor de fyller ut informasjon om deg, men det går også an å gå inn og sjekke om det er noe feil. Og det er spesielt viktig hvis du er i jobb, eller at du har eiendom, eller kanskje har en bedrift. Men dette er den personsiden da, som dere ser. Så har du her person, og så er det bedrift og organisasjon. Sant? Så hvis du har en bedrift, så kan du sende inn gjennom denne siden. Og her får du også masse informasjon om hvordan du kan starte bedrift, og hva du gjør hvis du er arbeidsgiver og utenlandsk. Men de fleste trenger å vite dette med person, sant? Og her i år så har skatteoppgjøret kommet. Så her kan du gå inn og sjekke skatten, men da må du logge deg inn. Sant? Så de fleste har jo et passord fra før av, men så får du en kode på SMS. Skal vi se hva som er koden min. Og da skriver du inn koden. Så ser du at i år så har jeg fått tilbake 334 kroner. Så da har jeg betalt for mye skatt. Og så kan du gå inn og se hele skatteoppgjøret. Og så får du, og det pleier å bli overført til din egen konto. Men denne siden er jo også veldig nyttig, fordi at hvis du skal jobbe, så får du skattekort. Du kan bestille skattekort hvis du trenger å gjøre noe ting for å endre det. Vanligvis så kan arbeidsgiver hente skattekortet, så du trenger ikke å gjøre det selv. Men noen ganger så kan det være nyttig. Sånn. Så her er det hvis du tjener mer enn 70 000, må du ha et skattekort. Og hvis du har mindre, så kan du bestille, og da slipper du. Her står det at fra året du fyller 13 år, får du automatisk tildelt frikort. Så her er det masse nyttig informasjon da. For eksempel hvis du har et barn som vil begynne å jobbe også. Og så er det også, hvis du ikke er norsk, så har du også denne her. Så det er mye informasjon. Så dette er en ganske nyttig side hvis du skal jobbe i Norge. Hvis vi går videre, så er det Digipost, som er en sånn digital postkasse. Altså nå er det ikke så mye som kommer i posten lenger, så du får veldig mye på Digipost som er her. Da kan du også logge deg inn på samme måte. Sånn, du kan også ha passord, men de fleste synes at det er best å bare bruke denne. Nå var jeg logget inn fra før, så da har jeg fått det. Og i år så har jeg fått valgkort, for det er snart valg. Dette må du ha med deg når du skal stemme, for eksempel. Altinn er også en side som kan være nyttig, og den er koblet til da. Her er all dialog med det offentlige. Og det er ikke så mange som har, altså ofte så forholder du det bare til Skatteetaten, men Altinn kan også være nyttig da, å ha hvis man trenger å se noe. Så det kan være mye at det er noen av de overlappende da, at du har det samme på begge. Men det som er nyttig er også den kommunen du bor i. For eksempel hvis du bor i Lørenskog kommune, så ser du her at du har mange ting du kan se på. Informasjon, for eksempel når du skal søke barnehageplass for barna dine, og byggesøknader, og mye om det som skjer i kommunen. Barnehage
ser dere hva som er informasjon. Så her for eksempel gratis sommeraktiviteter for barn og unge. Så kan du finne hva barna dine kan gjøre. Så er det sommerskole for eksempel. Så det er veldig nyttig å vite hvis du bor i en kommune, hva som finnes. For eksempel Oslo kommune. Det er også en side her. De som bor i Oslo. Sånn at du kan lete etter informasjon her. På samme måte så har de barnehage, og så har du legevakt, og mye sånne ting. Så vi skal se litt nærmere på det med skole senere. Så du kan liksom lære veldig mye om for eksempel skolen her.